Norge. Det er rett og slett. For å planlegge, da har du det som en, sånn, da har du som en notatblokk, da. Du jobber i kaffe. Så kommer seilet mer inn. Stay the course. Det er mye kraft for det. That we've been there many years ago. The way we stress. I'm staying in the time.